min gode venn og ja, diggekamerat. Jeg vet at du har noe på hjertet. Ja, jeg har det. Det nemlig et TV2-program som jeg blitt så veldig glad I. Ok, hvilket da? God kveld, Norge. Ok. Ja. Hvorfor det? Det er særlig han som leser tekstene over sakene, altså voiceoveren, som jeg føler har funnet en sånn perfekte formel til hvordan han skal presentere mennesker på. Okay. Han føler en sånn formel som går sånn som dette her. Først tar han tak I en påstand om sakens innhold ingen kan forutse. Så går han opp på en gledesnyhet tilknyttet objektets geografiske opphav. Og så til slutt har han en ordspillvri med sakens innhold. Det høres jo veldig smart ut, men har du et eksempel? Ja, du har forestilling på Nationaltheatret nå, ikke sant? Yes. Og en god kveld Norge-sak om ditt stykke ville jo da blitt sånn som dette her. At det var å stå på Nationaltheatret Else Kåss skulle gjøre denne høsten, var det vel ingen som kunne forutse. Men etter suksess med forestillingen kondolerer, vi sier Jessheims-jenta Else Kåss Furuseth at hun behersker mesterstykket til fulle. Vi sier ikke kondolerer, men gratulerer. Ja, jeg kjente noe av det greiene der. Ja, og det jeg også synes helt perfekt med God kveld Norge, det at når de anmelder filmer eller teaterstykker, så det helt umulig å forutse hvilket ternekast det kommer. Okay. Så når de anmeldte teaterstykket ditt, for eksempel, så var det sånn som dette. Kondolerer med Else Kåss Furuseth en nær og hjertevarm forestilling om en vanskelig tematikk. Else stråler på scenen der hun både rører oss og får oss til hikste av latter og glede. Terningkast 2. Okay. Du tar det veldig på kornet, men hvor det du vil med det her? Jo, nå skal du høre. Lang krone til vei, men Henrik, du har jo fått deg kjendiskjæreste nå, nemlig Charlotte Thorstvedt. Det helt sant, Odd Magnus. Og her om dagen hadde du første møte med svigerfar Erik Thorstvedt. Ja. Og det jo en entrekott for en sak å regne I God kveld Norge-systemet. Så vi ble med Henrik da han skulle møte svigerfar for første gang, og det klippet skal vi få se på nå. Og det klippet vil jeg gjerne presentere I God kveld Norge-modus. Alt dette bare for det? Ja, dere klare? Ja, ja. At det var Charlotte Thorstvedt som skulle bli Henrik Thonesens kjæreste, det var det vel ingen som kunne gjette på. Men etter suksess med humorprogram har superkjekkassen fra Bekkelaget virkelig kapret drømmedama, så blir det spennende å se om Henrik skårer mål hos svigerfar og keeper Erik Thorstvedt. Det skal vi finne ut av hvordan det gikk på nå. Terningkast 2! 6! Det blir spennende å møte faren din, altså. Ja, det blir kjempehyggelig. Men du må være forberedt på at han kan være litt sånn... Hvordan da? Ingenting. Glem dette ikke også. Det kjempefint. Helt super. Ah, jenta mi! Åh, så kjekt å se deg. Kjekt å se deg. Men skulle ikke du ha kjæresten med deg I dag? Ja, men det jo han. Det? Ja. Jeg trodde alltid jeg til kompis deg, jeg. Hæ? Men velkommen I hvert fall. Håper dere sultne? Ja, ikke sant? Man, så måtte komme på kompiret her. Ja. Vær så god. Nei, takk. Ligger du ikke potet, da? Jo, men jeg prøver å passe på kroppen, så jeg går på sånn lavkarbo-diet nå. Ja, da ser du at jeg ikke passer på kroppen min, det du sier. Nei, det gjør jeg ikke. Du, skal jeg se deg en ting, jeg? Jeg ble ikke Norges beste keeper av å drive med en sånn lavkarbo-greier. Denne kroppen her, den bygget på kumla og poteter. Og så sitter du og ser at det ikke feil. Overhovedet ikke, det ikke det. Pappa, du... slapp av litt nå, ok? Jeg tenner jo bare det, ja. Hæ? Du... Tror du sikkert var helt klin kokos, du, da? Ha? Litt, kanskje. Sitter du og sier at det ikke klin kokos? Faen, så feiler det. Ah, kjørte han igjen. Jeg tuller jo bare. Unnskyld, jeg visste ikke. Men du sitter og driter uten å låse døra. Nei. Hva du holder på med? Sitter du og pisser som en kjæring, Henrik? Nei, jeg tror ikke låsen funker. Så din offisielle forklaring nå at låsen funker ikke, men... Ja, jeg driter. Vet du hva? Du en syk faen, du. Du tar disse greiene her, så tar vi på deg, og så møter du meg I hagen om 5 minutter. Chop, chop! Henrik, forever I gear, da. Du ferdig med den dritingen nå, du ikke det? Du klar til å vise hva du lagt av, eller? Jeg ikke noe god I fotball. Det ikke noe god drit I det. Det jo bare for gøy. Kom igjen da, Henrik. Ja, ja. Still ikke målet. Kom igjen. Men, ja, ok. Ta imot. Ikke tenk. Men, jeg redda den, da. Du redda, men du er du redd for ballen? Nei. Det ser jo ut som du redd for ballen. Jeg tror bare det ett lag du kan spille på. Gaylord United. Nei! Herregud! Det en mann, da. Ok? Det alltid flere gang. Henrik! Hva har du gjort? Faen. Du, sorry. Går det bra?
Sykt bra tilslag, altså, Henrik. Du er ok, du. Oh. Så jeg er på en måte godtatt, eller? Ikke faen. Pappa, da... Jeg bare tuller med meg. Det gikk ikke. Jo da, jeg tøyser bare. Herregud. Du, aldri i livet. Jo da, selvfølgelig. Okay. Jeg likte deg helt fra begynnelsen, jeg. Ja, sikkert. Du piker ikke. Hæ?